Hei, jeg heter Eirik Husby, og til daglig så eier og driver jeg Borg Barnehager med 15 barnehager fra Oslo i nord til Halden i sør. Jeg er også styreleder i PBL, og i den perioden vi er inne i nå så synes jeg vi må få gjort noe med finansieringssystemet vårt, som sikrer en bedre kvalitet og bevarer mangfoldet i sektoren vår. Hei, jeg heter Ragnhild Finden, jeg er nestleder i styret, og jeg eier og driver Kausvoll Gardsbarnehage i Stange. I denne landsmøteperioden så blir en av de viktigste oppgavene å fortsatt jobbe for at PBL skal være den viktigste organisasjonen som hjelper private barnehager til å bli enda bedre. Vi skal være kjempeflinke med å gi god og viktig informasjon og hjelp og støtte i alle de saker som vi som driver private barnehager har behov for. Ja, Torstein Johannessen jobber som daglig leder i Bergheim barnehage i Trondheim. Landsmøtet har vedtatt en offensiv og ambisiøs strategiplan som vi skal jobbe godt med. Og jeg tenker dem vi er nødt til å ha fokus på, det er ungene med spesielle behov som trenger særlig oppfølging i barnehagene. De er de svakeste og mest utsatte vi har i samfunnet. De må ivaretas, og de fortjener på lik linje med de andre ungene et likeverdig og godt kvalitativt tilbud i alle barnehagene. Hei, jeg heter Marit Lambrechts og leder Espira-gruppen med nærmere 100 barnehager, kunnskapsbarnehagene Espira. Jeg synes det er kjempegøy å være med i styret i PBL, veldig spennende neste periode, og vi skal jobbe systematisk med den strategiplanen som blir vedtatt på landsmøtet. En av mine fanesaker og det som jeg brenner veldig for, er det at vi skal bidra til forskningsbasert kunnskap som skal være med og løfte hele sektoren. Hei, hei! Jeg heter Linda Frøyrud. Til daglig er jeg styrer i Ragnas Hage på Torshov i Oslo. Jeg brenner for kvalitet og mangfold i barnehagene. Det er kjempeviktig for meg. Og selvsagt så må man ha økonomiske rammer rundt det også. Men en knallgod barnehagehverdag for alle barn i Norge. Ja, jeg heter Harald Berge Breistein og jeg er daglig leder i NLM-barnehagene. Og jeg ønsker at vi i denne perioden skal ha fokus på at vi bevarer det unike mangfoldet som er i de private barnehagene, slik at foreldre kan få lov å velge den barnehagen de ønsker for sine barn i størst mulig grad. Så tenker jeg det er viktig at vi tar vare på barn med spesielle behov, at vi får de ressursene vi trenger for å legge til rette for dem. Hei, jeg heter Kjetil Tuven Hopen. Jeg er leder av Eventus i Bergen, som har 5 barnehager. Jeg ønsker at PBL i denne perioden skal jobbe for at vi får på plass et finansiert system som er forutsigbart og rettferdig. Jeg ønsker at vi skal jobbe for mangfoldet i sektoren skal beholdes og videreutvikles, og at vi skal få enda høyere kvalitet, uavhengig av form av leierskap.